Vi får kose oss litt her oppe, gjør vi ikke? Vi må ikke jobbe hele tiden. Klart ikke det, men jeg må jobbe litt. Ja. Det er så lenge siden jeg har vært her oppe nå. Jøss, der er jo bare helt super, da. Jeg visste du kom til å like det. Det her kommer til å bli helt perfekt for skrivinga mi, tror jeg. Mm, det tror jeg også. Ja, jeg fikk aldri fortalt deg den historien. Jo, under krigen så kom det en tysker opp til gården her. Han hadde mistet troppen sin. Bestefar må jo ha vært en skikkelig menneskevenn, for han tok han inn og ga han kost og logi. Men når tyskeren hadde fått det han ville ha, så skulle han drepe bestemor og bestefar. Hva skjedde da? Den bestefar klarte å overmanne han. Ja, så gjorde du noe med han, eller? Ja, hva tror du? Det var krig. Det var ikke jeg som nettopp sa at bestefaren min var en menneskevenn. Det. Men litt ekkelt er å tenke på at noe sånt kanskje har skjedd her. Mm. Husker jeg? Du, hva er det du sa om han tysker din? Herregud. Du, sikringsboksen er ute i gangen. Ja, all fikset! Hva som skjedde med deg? Hæ? Du blør. Hva? Å, faen. Kom her da, så skal jeg finne papir til deg. Ja. Ah, ja, ja. Takk. Så skjønner du det? Ja, han drikker. Nora? Jeg tror jeg har funnet dagboka til bestemora di. Hæ? Må du se. Det er den. Hvor fant du den da? Bestemor sa jo at den var stjålen. Fant den bort i skuffa der? Hun må ha blitt senil hos deres på sine gamle dager. Kan du lese litt da? Nei, det er bestemor sin. Nei, slutt da. Jeg er ikke så barnslig. Vi går og lager mat.
Hvor fant du den da? Jeg lette etter sitteunderlag i boden, og så lå han der. Det her er en ordentlig gammel børse. Fant du noen patroner, eller? Ja, men jeg vet ikke om jeg skal bruke så mange av dem. Noen kan vi bruke. Det er dere som er i skogen, ja? Jeg vet ikke. Jo, jeg tror det. Ganske stor eiendom, da. Ja. Skal vi gå tilbake, eller? Ja, jeg skal bare tisse først, ja. Ok. Hva som skjedde? Se her da! Ekte tyskere! Tror du det? Klart jeg tror det! Man finner jo sånne ting fra krigen hele tiden. Du må gå hjem nå, Jonas. Kan ikke vi bare la den ligge her? Vet du hvor mye penger vi kan få for deg hvis vi treffer de rette menneskene dine og selger den? Kom da. Jeg trodde du satt og jobbet, jeg. Jeg trodde du satt og skrev. Skal ikke den novellen du var klar snart? Jo da, jeg skulle bare... Vet du hvor stort dette egentlig er? Den hjelmen her må ligge helt sånn krigen. Men må vi ha den her inne? Om jeg legger den ut på trappa da, føler du deg bedre da? Takk. Skott, eller? Ja, åh. Velkommen. Bra at det var bare deg, ja.